Okej, jag ska nu gå igenom hur jag lagt den här funktionen med Airtable och SmallDB. Så det jag gör först är att släppa hela upplägget där, så att vi är tillbaka till där vi var för förra video. Så vi tränger en funktion, AirToLocalDB. Och då går du först på Airtable där borta och så går du på Get All Rows. Och den tar du och drar in och släpper. Så alla de raderna där är ju hela tabellen i Airtable. Så må vi gå igenom de raderna. Då brukar vi den här for each item in list. For each item ge in list. Och så går jag där och så trycker jag på rename variable. Och kallar den för enkelt rad. Så den vill då innehålla var av raderna i tabellen. Hvis jeg drar rows inn der. Så første gang den der blir kjørt, så plukker den ut hele den første raden i Airtable. Så bruker jeg spørsmål-db der. Og da tar den her, add row, og drar den inn og putter den der. Da ser du at alle de der forskjellige tingene som skal stå på, eller skal være på hvert spørsmål, de står tom her. Så for å putte inn ting der, så går jeg først på Objects, og så tar jeg Get Property, Property Name og Object. Og objektet er jo da det her enkeltrad. Så hvis du høyreklikker på den, så trykker du på Get Create Enkeltrad. Da får du opp en sånn her blokk der det står enkeltrad. Og så må jeg da skrive de riktige navnene på det overskriftskolonnen, akkurat sånn som de står i Airtable. Så kan du da kopiere den der blokka ved høyreklikk dupliser, og bildet, det var bildet med stor B. Så fortsetter jeg bare sånn ned igjennom her. Det er hele endringer i programmeringen som vi trenger å gjøre. Og det er veldig viktig at du skriver det helt rett. Helt likadant som det står oppe på Airtable. Så når det er gjort, så skal det her fungere sånn som i sted, og det kan vi se på nå. Legg du merke til at første gang du kjører, første spørsmål, så står det 1 av 5 her oppe. Og til neste står det 2 av 12. Så det er litt sånn meningsløst da. Sjekk at det virker likadant som jeg visste på videoen. Det får vi se nå. Og det gjør det. Så da vil det her fungere hvis du gjør det sånn som jeg visste nå.